Stop it! Du er just det. Hei, velkommen til Verkeløyde til Idin og Norberg som sitter på her, og til hyggelig etter kanalen der, så snakker om Verkeløydene i Bibelen, i Evangelium, og jeg synes vi som kristne kunne bedre opp med, og en vekker natt i Malborg etter året. Så dagens spørninger som er kommet inn i hesten, hei Dina, jeg har en vinkone som alltid helder at hun ikke går nok for gode, henne familie og vindfølge, har noen vers som jeg kan bruke å hjelpe henne. Og i det så får jeg svære spørninger også i samband med Filippe Brau, så vi gjør genga, og til Filippe Brau kapittel 3, vers 16 til 21, og det er skjønneste versene i kapittel 3. Så jeg vil ta bare en kapittel etter kapittel 4, som også er en av de beste kapitlene av det. Og i disse versene stender, vær i etterfølger mine brøver, og aktig etter tøymon i så liva, det tar vi jo åkken til firemynd, til mange liva, jeg har sagt til kun ta mengan og sier det atter nå, og vi tar den som fortjent kross Kristus enda tar undergjenger, bokgrunn i godtøra, og til seta høyer sånne skomsyna, og til tro etter tog som gjør i Så i undanførende parten enn denne parten, så har vi tått oss om imes fyrdømmer som vi kan ha som kristen, og være fyrdømmer som kristen, og jeg synes at gleden strykvandig i grunna og i Kristus. Vi tar som som måneden mellom de som kallar seg kristen, navn kristen, og de som er sånne er kristen. Og i det så får vi ta oss om hvor god frelser dere. Vi får også ta oss om gå og vanlig fyrdømme som kristen, og enda for å ta oss om akkurat vån og borgerskap i himmelen, som kanskje også kan være svært til dagsens spørning. Og i vers 16 så nevner Paulus etter at han ber seg fram som fyrdømme, han etcher tøymen i Filippe at fylke hånd etter. Og jeg har kanskje følt det vanlig til at man ikke kanskje skal reipa for nek eller så, og til sånn ikke det som Paulus sier, men Paulus hever gåa samvisko, han er fyllt god i etter, og han kan si fylke noe mer etter. Som kristen så øyer vi å fylke Kristi etter, og vi øyer livet en hatt, så at ånder som er kristen kunne fylke åkken etter. Og jeg hadde selv omkring at jeg vil mitt land vil løye seg rett, så jeg som følte en avbyrd for det tøym som jeg vil løye tja at jeg var yngst jeg vil gå for dem for seg jentene, og at jeg ikke skulle funnet meg en uheldig støv og i byen noen et bor skøfte at de sosiale middel noen noen som er dølt eller leika og så framveis. Jeg har ikke yngst at hvis jeg bare med at nye bred tørre trygg. Og jeg tykker at det er ganske det samme for negativt som er kristne, at det ikke vil gå for dem, og kanskje at det opplever når vi skuffer selv vi av øren kristne, og det viser bare tøtningen av at vi som er kristne lever som Kristus, eller fylle Kristus i etter, og kunne være vidt til å bygge opp trunnet til øren. Det er mest ikke det vi er fullkommen, men det er måneder av at gjøre misstøk, og det engler deg, og så er at leve som man selv vil i sin egen holdelige listom. Det sender oss i 7. Timotheus 2, 15-16, gjør det ommerk av å vise til sjålen fram, som øyn i rønter for gode som arbeidsmann, og ikke hever skammes vi, som lærer sannløksåret rett, med halt ifra henne vannhøylige tøma tåse, til det for alltid langere godløse. Og jeg husker som kristne øyne vil ikke gjøre det her, eller ikke bygge andre kristne opp. Emmas bibelska skriver en snett her, vi tar ofta sluka malbringar kanskje kjente, gjør som jeg sier, og ikke som jeg gjør. Men hetta gjør det Paulus ikke. Paulus har finnet miskunn, Guds, for at han kunne være en fyrmynd, så les at alt løyvi etter omvending hans var halka av vise øron, og en sånn iverlidsmynd, blueprint, hvordan en kristen åtte jeg være. God freste Paulus for at han kunne vise fyrmyndene av omvendingssynet, at Jesus Kristus kan og vil gjøre det for ånder som han gjør det for ham. Vær hette ikke elmalet som herre okkar hei hoa, der han fram til miskunn synne mot å tære mer. Jeg trygg at han flest okkom til å være fyrmynder for ødeltryggvandig kommand tog. Vid av sånnom tøymon fyrmynder som vil være flest av nøy hans herre gave så vær. Jeg hadde nok så avhørt at Emmas bibelskriv viser det her at god er frelst okkom at vi er øron fyrdømme, at ikke ånder i trunne og spyr okkom vi til, eller
gåur alvarsens spurningar spyrja, som også jeg har brukt for å være anvendt av. Og sen røsning jo aktivt til tøymon i så livet tid har jo okkon til firmynd. Hetta viser til ötline som livet samme andra som Paulus. Det merker ikke at de hittar vi erfinningar som en eion, men ekle at de for å kunne genga i fotafesten torra. Så det vers 18 og 19. Her på denne nevner Paulus nøkrar firmynder i gassaren som Paulus sier at de ikke skulle fylge etter. Så til nok så viser Paulus at dømme her om det folk som kommer være øylyk fyrdømme. Fyrdømme om øyfornuktig vel, eller som råder det fyrdømme om skrekk og advarsel. Paulus grør ikke presist fra hver disse mennene var, men det var jødiske fastlærere som kallet seg kristner, men lærte skøfte evangelium, lærte ikke at man flest vil trygg. Så Paulus skriver at en anmenning hesa for vi tar om. Tog tar og løtt og løv, tar brod og ned trunner som mongon, og før da vann og i for Jesu navn. Det er myrska løtt og krossen sann av tøtning. Enda tar lønnen for det som der gjør det ved avgjør underginger, tar seg god for å døme for det som der gjør det og i eldre på noen i alle avgjør. Og alt det som der gjør det, det var for en tøymelig anvinning, for eksempel at brukeren i gode tørre, og det som har tøtning for tørre var mæter, klæje, ære, hone og ståttløyge. Og her ser reipa om det som tar åtta skammast iver. Hva skal de kjenne det for det som kallas kristen, men ikke livet som kristen? Og hende hånd. Så en fra 2002 vers som akkurat trost, akkurat veon. Det sender jeg på nær til Filippe bra å skrive, så var Filippe bojeren og en romversker nyersetter bojer. Først gjør det var romverske borgere, og nå da er verjo framkjøretten til romverjon. Men det var øyne borgere under ivelden av stjernen i Filippe. Og det er ikke så ringt for jokken føringer skilja. Vi er føringer, men vi er øyne danske statsborgere. Og vi kan njøte av verjo og de rettene som til å bo i jokken. Vi midtland tar vi fra nyere lese at vi danske statsborgere har rett til alt det som danske statsborgere har rett til. Og vi har på en statsborgere rett om, så mener Paulus til kristne at torre statsborgerskaper er først i himmelen. Troskaperen til som kristne var først til Herren, og så er han til det gjerdelige, møtvis iveldene som Gud har sett i til. Og vi øye alltid er være iveldene og løgjens lunge, det er ikke krøyende ikke av som er banna Herren, som er skøft for å kristne gjøre. Så er det vers 1. Da Jesus kommer nyer av hjørnet, så får han brøyde okkara virusleis likam til et dårdalikam. Og til virusleis likam, tog at det er bunden av forgångslega til at det er eldast, alder, løying, sjuko og deia. Og okkara likam til avmarskar okkon og ternar okkon. Og god for at vi har brøyde til likam til et dårdalikam og et himmels likam. Hesa likam er ikke terna av deia eller sjuko, løying og øren omstøvun. Så det er verlig likam som høsker til omstøvun i himmelen. Det vil lukt Jesus her opprøsende likamet, og det er sånn noe underfullt og noe spennende å sitte fram til. Etter kraftene som han øysen skal legge alt under seg vid. Da Jesus får omskapet akkurat likam, så får han bruke samme goddomsmeie som han søtner for å bruke å legge alt under seg vid. Jesus er nemlig noen goddoms elegger som er med til Anna, at han er med til å frelse stendig Hebreerbrevet 6. Han er med til å hjelpe stendig Hebreerbrevet 2. Han er med til å vervøyde stendig Judas. Han er med til å halte han nirre i Filippebranen. Han er med til å legge alt under seg stendig øysen i Filippebranen. Han er også med til å løye okken i rundt deg til han er god og her fra nå og til evige tøyer. Og så er det dagsens spørninger som jeg fikk. Hei Dina, jeg har en vinkene som alltid heldur hun ikke går nok for gode henne familie og vennfølge ikke helt noen vers som man kan bruke å hjelpe henne. Så en årsøk er alltid også at man kan føle seg ikke gå nok til tog at sånn det ui okken sjølvmål så er vi sindige mennesker og her er ikke kanskje nekka selv å løyde etter. Så tror vi med at her som hikker ikke at finna ut vi er i tær, men jeg finner ut vi er i gode. Vi har jo en video som jeg kan vi med at jeg kan hikke etter samband vi etter hvordan vi kunne finne okkara kvuld eller okkara sjålsikkerhet i gode. Og det er ikke løy, jeg vet kanskje ikke føle oss så sjålsikker, men også som vi kunne kvile ui, tar vi kanskje føle at okkara trångt eller engest, eller også kan dreie oss nyer og kan gjøre det vi ikke føle oss så verd til etter at tar vi det til at Jesus Kristus så er han okkara feir, vi dransar baden, og det er ikke som kan komme i middelen okkon, og tar vi tryggva Jesus Kristus som okkara frelsere,
så fördömer han och inte långt. Så ständigt med leba här att han som sparade sin egna son men gav han för ökna öll. Hur ska han kunna anna än ge okon allt vi honom? Hur kan bära kläva mot en utvalde gods? God är han som rättvis sker. Hur är han som fördömer? Kristus är han som dejer. Jag tar morger som är risen upp och som är vid högre gods. Som är sin by för okon. Varför ska du? Stop it! Hver skal skilje okkur for kærlega kristar, trångt, engels, æsøkn, hungur, næsjelødje, vandila svør. Når i ötlen heson var en sikra vid vi honom, vi elskar okkur, du viser i hversi deidla løyv, hversi ønglar la herradømme, hversi det som nu eller det som koma skal la makter. Viser i hversi deidla løyv, hversi ønglar la herradømme, hversi det som nu eller det som koma skal la makter. Først hua i tjup eller næka som skapter skal få skilt okkur fra kærla gods i Kristi Jesu herre okkara. Her er også nekv undergåvers med hatter nokkur så nekv skal du. Så hatter gus jo nokkur gåvers men vi melda tikkum. Det kan ikke vi melda mer versthet etter video langt så lengt og det er skjøtta fyrskar i full speed. Så det er ikke videre da, så tæsk jeg på etter video på etter nutjar. Så ja. Men jag vill att jag kan uppmuntra dig kon annars har jag en video på när som tid. Och jag skulle lägga hit efter hvis jag att vill jag kava syndemar gypsy och ända spungen och få några fler vers. Jag hade ju en plakat ut i en av videon som de kunde kopiera ut och hänga upp. Vi ska ju köra länk ner i video här på här. Så det får jag att vi. Tusen för det tog vi och god jävla. Klicka om kring videon. Kanske inte. Like and subscribe. Tamma och följ. Vi det går förklara. Detta video är stortligt. Vi ser till mig att det är ett stortligt video. Detta video mer. Det ser ut att vara mer. Bye!